oi. Hei og velkommen til en ny episode av Helt OK. I dag så skal vi gjøre troppsgymnastikk som ligner litt på apparatturen, men litt forskjellig. Og for å gjøre det så har vi med Runar og Frøya, som begge på landslaget i tropp. Og for å hjelpe oss som trener i dag så har vi med Mikkel. Han også veldig god i tropp, men han har dessverre skadet seg. Men han skal i hvert fall prøve å lære meg noe nytt i dag da. Og så skal vi selvfølgelig gjennom alle apparatene, som hva er det der? Trampett. Tømling. Og frittstående. Og jeg livredd for trampett, så det gruer jeg meg veldig til. Men i hvert fall, jeg tenker vi starter og vi varmer opp i trampolina. Ja. Høres bra ut? Veldig bra. Den turen han jo Oslo-turen. Det jo der jeg pleier å trene. Men vi pleier å trene på andre siden av veien her. Og så tropp her. Og vi har vært sinnssykt mye mindre her nå på grunn av korona, for det har vært veldig sånn adskilt. Men vi fikk lov til å bruke den i dag, så det bra. Så de har en sånn oppvarming da, hvor de skal hoppe og prøve å lande på den uten at det fyker til helvete. Og som dere ser så det ganske ustabilt da. Det god for Men det jo veldig bra trening. Det I hvert fall gøy. Jeg vet ikke hva det Kant. Det kant noe du sier det sånn når dere enten på kanten eller lander på kanten? Ja, vi bruker egentlig mye. Vi har mye tilløp, ikke sant? Ja. Og så det ikke alltid man klar over nærme Man enten trampetten eller kanten på tømlinga. Så bare kant. skrikes det KANT! Ja, det litt sånn som four I golf. Ja, gjør oppmerksom. Du liker det, Smith? Nei, jeg hører det, og så det sånn, ok, greit. Det de der blinde landingene som dere driver med, som vi ikke har. Dere har aldri blitt landinger? Så å si ikke. Det for vår del mye enklere å faktisk se landinga når du lander. Andre vei, Ja. Nei, Lander bakover. Vi bare prøver å føle oss fram, sånn. Nok trampoline. Nå skal vi til airtracken. Som egentlig en tømling, som blåst opp. Se på måten han fester her da. Klar? Ja, jeg klar. Men jeg prøver å løpe herfra. For det det en diagonal her hos oss. Mens dere løper jo fra 15 meter lenger bak. 16 meter lenger bak. Det kan bli spennende å se. Ja, du må løpe I hvert fall 10 meter før airtracken I dag. Hvordan finner man tilløp her da? Normalt sett, når du har makstilløp, så har du ett skritt oppå. Og det blir da hingsatsen. Ett skritt oppå? Når du løper derfra, så tenker jeg 2 eller 3. Hva det dere pleier å varme opp med her da? Vi begynner som regel med bakover, når det sånn fritrening da. Det var ett skritt da. Skal jeg til? Du må ha venstre innenfor, og så hingsats på høyre. Ja. Klarer dere Dominic Kelly som vi gjør sånn? Ikke bra. Jeg kan gi det et skudd. Jeg kan vise først. Ja. Det jeg gjør da, at jeg gjør liksom før jeg gjør salto, så gjør jeg sånn handskru, og så gjør jeg dobbelt forover. Noe som egentlig litt spess. Kan prøve. Legger bare på siste halsen. Men det jo godkjent da. Du går rett inn. Ok, Frøya. Wow! Det her går jo ikke. En annen ting også jo at vi jo veldig vant til å, når vi lander så må vi lande og plante liksom. Ja. Mens dere må jo egentlig bare lande, komme det bort. Ja, det handler egentlig om å bare vise en kontrollert landing. Ok. Som du lander, tar et skritt og samler tilbake igjen.
så er det ikke noe trekk. Det er ikke noe trekk. Så frem til at du ikke lander frempå eller dypt. Ok, så er det du får trekk på? Ja. Og i lufta er det sånn utførelse og sånt i tillegg? Okay. Det skal liksom være kontrollert hele veien? Ja. Så klart hvis du lander sånn her, så er det liksom 10 deler som bare går. Ok. Men hvis du lander sånn, boom, og så løper du bak, og så ut på siden? Så lenge landingen er stabil på en måte, Ja. så kan du spille det. Ok. Bare marker. Boom. Ferdig. Det har vært nice for hvis vi kunne gjort det. For at vi skal få teste den der strømmen, så skal vi kjøre en konkurransesimulering. Gjennomkjøring. Det første blir det blir 3 serier. Og da er det sånn alle 3 gjør, og så venter vi der borte, og så går vi tilbake, og så kjører vi en alle må gjøres likt, en bakover og en forover. Ja. Greit. Bra jobba. Jeg aner ikke hvordan det går med dem. Nei, du gjør ikke det? Jeg bare... Du zoner helt ut fokus Altså, på deg selv. Han kjører rett foran meg, jeg husker ikke hvordan den gjorde liksom. Det er ikke så mye å få med seg. Nei. Det er vel sånn publikumsrespons man ofte hører på om det har gått bra eller ikke. Ja. Det er godt poeng. Du kjøper sånn, rett før du skal gjøre det. Da er det ikke så bra. Ja, det verste er hvis du er i satsen, og du ser det er fortsatt den som ligger der. Ja. Og Hvis du ikke klarer å flytte deg tidsnok, så er det synd for deg. Snakk om lagfølelse. Ja, ikke sant? Så neste nå er frittstående. Og frittstående er jo, det er mer en sånn koreografi, ja. Hvor alle liksom skal gjøre det samme. Typ. Ja. Men jeg har prøvd å danse før med jentene på apparatsida. Det gikk ikke så bra. Fordi det heter vansker. Ja. Hva er det vansker er? vansker, altså vi har jo først hele koreografien, men for å få på en måte mer verdi for frittstående, så har vi for eksempel, vi skal ha akro, som kan være 2 arabesaltoer, for eksempel, eller krøpling, som veldig mange jentene gjør. Eller så er det balanse. Nei, vi skal ha balanse også. Dere har vel ikke piruett og sånn? Det er innenfor balanse. Ja, det er innenfor balanse. Okay. Og så flex. Og hopp. Og hopp. Ja. Det er mye greier da. Ja. Det er kult. Hva vil du starte med? Press og sånn. Press og sånn, det kan jeg. Det man gjør nå er i hvert fall strake samlet press. Ja. Håndstående. Må dere stå på henne? Ja, for det er også en vanske. Hvor lenge? 2 sekunder. 2 sekunder? Ja. Og så en dynamisk nedgang til støtteplanke. Ja. En, 2. Svart på den. Ikke så dumt. Barnslig å gå Du på ble henne. rød? Jeg ble rød. Du burde jo klare press da. Ja, presset klarer den burde jeg klare. På vei Men den ned. har aldri gått ned dit. Frem i skuldrene, Ja. og så vri hendene bakover hit. Og få albuene på magen. Ja, eller inn på siden. Det er viktig at når du går ned at du har vekta på håndbaken. Så at du får vridd hendene rundt. Skal jeg prøve det? Aldri hørt. 1, 2. Rolig, vri. Ja. Fader meg rett inn på laget. Men det er jo heftig turen der da. Sånn. Ja.
Og den pleier vi å legge i starten av programmet, bare for å holde ut. Ja. Det er ikke så gøy å ha det på slutten. Good. Next. Fixit? Fix-it. Fix it. Jeg vet ikke. Ja. Jo, det er god. Den er god. Litt sånn mangel på selvtillit. Men hva skjer med hendene da? Du står helt føgga. Altså, mange klarer å stå sånn. Veldig mange guttene føler jeg sitter sånn, fordi de er sterke i triceps. Og det er bare Men og tommeren... Det er egentlig bare for å løfte rumpa fri fra bakken litt lettere. Jo, jeg skjønner det, men hvorfor ikke sånn? Det er vanskelig å balansere. Her så kan du bare lene Hva frem. tenker du hele vekten er på tommeren? Nei, det er mer her. Knekker av? Ok. Ja, du løfter sånn. Nei, god sak. Ikke godkjenne var for mye. Det er faktisk sånn. Ja, det er sant. Det er 15 graders toleranse begge veier. Litt ned. Sånn, ja. Jeg kjente i tricepsen, Ja, den kjennes godt. Det siste dere har i fisso nå er jo akro. Akro heter det. Og da er det gjerne araber Arabisk strak, strak. eller arabisk strak med hæl. Ja. Og det gjør dere på det her gulvet her da, som er sånn tykk matte over parkett liksom. Det går liksom ikke høyere enn strak med hæl i reglementet. Nei. Så Jeg tror ikke jeg kan gjøre... Jeg kan prøve litt da, men... Akillesen er ikke helt god Det dagen. går an å kjøre hjulsalto også. Hjulsalto. Ja, det er mye mer skånsomt for føttene dine i hvert fall. Og så salto. Gjerne litt mindre pause da. Det er jo dritsketchy. Jeg tror jeg prøver her. Nei, Odin! Ja, jeg vil se deg gjøre det først. Bare sånn hvor... Åh, det var jævlig fint. Åh. Man hører det hardt. Ja. Nei. Her får du strøm i støt i bena. Det er ikke en salto, det er mer en sånn... Jeg vet, det er ikke en Ned. sånn salto. Det er en sånn... Sånn, trekk med beinet bak, så nå kommer... Bam. Jeg har alltid tenkt at sånn tropp kjører sånn... Det er mindre hardt liksom, fordi de gjør på mykere. Men så gjør de jo her da. Det er liksom, hvis vi kjører et program på trening, så er det typ de her tingene vi dropper. Ja. For det er så belastende. Ja, veldig. Jeg tror ikke... Vi har ikke gjort arabisk salto på et år, Nei. egentlig. For det har ikke vært vits. Det er trompet da. Favoritten din. Ja, nei, vi får bare prøve da. Ja. Bare ikke forvente noe. Ikke bli skuffet hvis det er dårlig. Vær så snill. Det er jævlig redd. Jeg har mareritt om den her. Hva var det vanskeligste du gjorde i NM her? Da jeg var 14. Jeg var ikke norgesmester der. Nei, jeg er ikke norgesmester. Jeg var med i NM. Det er forskjell. Med jeg gjorde dobbelt pigg helt med halv. Hva startet du da? Start med å kjenne på den. Hvis du klarer et strekk opp og lande på beina igjen, så er det en god start. Ok, neste nå så skal jeg vise det jeg gjorde i NM i tropp 2008. Jeg har ikke glemt det. Veldig. Det gikk opp. Den er jo stram. Det er så skummelt. Bare strekk den helt ut, så er den dritbra. Men Mikkel her har faktisk et eget... Er det du er den eneste som har gjort det? I hvert fall i konkurranse. Konkurranse. Det er trippel strak. Trippel strak med 2,5 skru.
Og den har han på bicepsen nå. Og det er helt latterlig, egentlig. Trippel strak med 2,5. Ja, det er helt sjukt. Det er Høyeste verdi som har blitt gjort i trampett foreløpig i hvert fall. Det er vel delt med en annen. Ja. Jeg trodde det var meg. En turner fra Stag, som heter Sondre. Norsk. I norsk, ja. Oi. Han har gjort trippelkropert med 3,5 skru. Men hva med sånn kropert da? Kan man gjøre som 4,5 liksom? Altså, Kvadruppel med halv? det er ikke lov i konkurranser. Ok. Samme som triple forlengs på tømling ikke er lov i konkurranser. Mm. Så det er ikke 4 i trampetlov. Foreløpig i hvert fall. Ja. Fordi du gjør 3 strake. Da skal 4 kroperte være ganske enkelt. Det går. Jeg har gjort det også. Ja. 5 da? Det har jeg ikke prøvd. Jeg bare... Det tror jeg ikke. Men hvis de først går mot kanten da, hva gjør du da? Slenger du støvelen liksom? Oppå her? Nei, det hadde vært deilig hvis jeg kunne gjøre det. Det vi prøver å gjøre er å komme så tett på som mulig, og bare prøve å få dyttet de litt vekk. Du ser også de tilfellene hvor man halvveis hopper opp på trampen her for å bare komme hit, for å få mer kraft her. Ok. Men det kommer jo en jævel rett etter da. I konkurranser, ja. Så også hvis utøvere faller i konkurranser, og de bare blir liggende her, så hopper du ut, bare tar tak og bare kaster ut før neste person kommer. Det har skjedd. Så også i den trampett-greien, eller apparatet, så har de også med det her. Som er litt det samme som også, bare at vår er mye lavere. Fordi vi har brett og ikke trampett. Det var sketsjy, altså. Det er godt vi fikk prøvd der da, for jeg ville jo egentlig ikke gjøre det. Men så prøvde jeg så sinnssykt å prøve. Altså, hesten heter Pegasus, men hva heter den? Vi kaller det bare for Pegasus. Pegasus? Ja. Men jeg var sånn redd for å gjøre det. Og så gikk det bedre enn jeg trodde det skulle gå. Men jeg klarer mer på min hest, på en måte. On my horse. Tusen takk for at dere så på. I neste video så skal jeg utfordre de her i noen challenges som de ikke vet hva er ennå. Det kommer kjempegøy, så pass på å følge med da.